Da det dags igjen. Vi gleder oss til tur. I dag skal vi til Halden. Hei på deg! Du klar? Jeg klar. Så med tøm og fendere snart, ja? I dag det litt strøm motsatt av hva vi vant til, så jeg kommer til å gå fremover, og så inn med nesa og ut med rumpa, og så bakke ut, bare sånn så ikke du lurer. Ok. Akkurat her ved hjemmeplassen så det grunt foran og grunt bak, så vi må mer eller mindre sidelengs inn og ut. Det pleier å gå. Ja. Da vi på tur. Dette blir den første skikkelige turen med den nye skjermen. Og jeg så fornøyd. Nå det 10,5 grader i vannet, Lilly. Herregud, nå snart også sesongen over. Ja, Det utrolig hvor barnslige gutter kan bli når det sånn dingser og tekk. Vi har jo hatt rimelig bra med fendring. På grunn av en viss storm. Det vel akkurat ferdig med å ta inn fenderne når vi kommer frem. Ja, kanskje det. En av de nye tingene at nå har vi autopiloten her. Rett på skjermen. Vi hadde for så vidt det på den gamle også, men på en annen måte. Dette veldig kult, synes jeg. Alt kan bygges opp her som lag. Hastigheten lagt på som et lag, dybden, vanntemperaturen. Kan vi selvfølgelig legge på radaren. Da det hun med fenderne. Det mange igjen? Ja. Det det altså. Midtveis til Halden, midt mellom Kjøkøy og Halden Gjøstahavn, så det på tide å gjøre noe gøy. Bra, vi skal lage merch. Ja, vi skal lage merch. Ja. Og den første i vår tilskjøtskolleksjon blir en... Det blir en... Skal jeg snu telefonen da? Ja, gjør det. Og du vet faktisk ikke hvordan valget hva det endt på, eller? Nei, det for vanlig. Så, det blir sånn da. Ja. En kopp. Litt fin, se det fine designet på koppen. Ja, den veldig fin. Ja. Ok, så da skal du ringe og bestille den nå, sånn at vi har den klar til 22. mai og vårt treff på Skjærhallen. Ja, da må vi ha merch. Veldig mye og fisket da jeg var liten. Derfor jeg spesielt der borte. Fikk masse makrell. Det var veldig gøy. Og på veien til Halden så vi under 2 Svinesundbroer. Vi nærmer oss Halden. Der innseilingen til Gjøstahavna. Det veldig søtt og smalt og trangt. Oi! Det var jo en lek det her nå. Ja, det vil jeg tro. Halden har alltid hatt et sånt eksotisk brunt vann. Da tenker jeg det gidder vi ikke høre på nå. Jeg tenker at det blir longside fra badetrappa der, eller noe sånt nå. Hei. Så snilt, takk. Nå det fint i Halden. Ja, det deilig. Hva sier du, Lillian? Skal vi prøve? Kanskje du får tak i det foran, så kan jeg ligge litt sånn på skrå. Hvis du tar den helt foran der, så det helt nydelig. Sånn, ja. Det jo topp. Da går jeg inn med rumpa, da kommer den til å gå litt ut igjen. Tusen takk. Ja, dette her hjemmelagd, dette jeg si. Ja, det ikke jeg som har lagd det, altså. Men, sånn. Det var det. Du flink.
Fredriksten festning i litt lett tåke. Sjefsmatros Galborgen er klar til avreise. Ja, jeg begynner å bli klar i hvert fall. Veldig fint. Det er tåke her. Vi har fått varsler fra Koster om at der er det strålende solskinn og blå himmel. Ja, vi må bare sette kursen dit. Så blir vi med til sjøs. Hallen er fint. Trivelig havn. Egentlig like greit overalt. Så litt utover langs brygga der hvor vi lå. Langs hotellet og enda lenger ut. Det anbefaler vi. Da er det Koster neste. Koster. En av mine favorittsteder. Nå er det ikke lenge til vi skal ha offisiell åpning. Det har vi tværet litt på, men det er fordi jeg synes det er så gøy. Er du klar for offisiell åpning? Av gadget? Ja. Klart det er. Se nå. Vi erklærer Axiom 2 19-tommer Raymarine for innviet nå. Aha. Ja, den er lekker, altså. Du har vel helt vondt av å kaste den, er du nå? Jeg står og tenker på, Hamsteret er det mitt. beskyttelsen liksom, som skal legges på når vi ikke er underveis? Men du skjønner at jeg bor sammen med en hamster, jeg. Som tar vare på alt. Nå har jeg lagt inn veipunkter fremover her og satt på selvstyring. Så nå er vi ganske autonome. Det er kjempegøy med nye gadgets, men så er det litt sånn småskremmende også, eller ikke skremmende, men utfordrende, fordi at man hele tiden er redd for å gjøre noe feil. Ikke at man kan ødelegge det, men hvis jeg trykker på knappen «Følg ruta» på et smalt område som her, og jeg har gjort noe feil ved å legge opp ruta sånn at båten tar 90 grader styrbord av seg selv, det gjør vondt. Nå kommer vi til en sving om 2 sekunder. Hvilken vei går den? Den går litt grann styrbord. Og det var jo på passende sted. Og så har vi gitt et signal til fjernkontrollen som man ikke likte. Det er selvfølgelig et truck, ja. Og jeg vet ikke med deg, men jeg synes jo ikke bruksanvisninger er noe gøy. Jeg vil jo heller erfare det selv. Noe. I dette kartet står det at det er fartsgrense 8 knop her. Dette er jo bare flysespikkeri, men det er morsomt å vise fram. På fjellet så står det jo 7. Og da er det vel fremdeles sånn at fasiten, den kan du finne i en app. Hva heter den igjen? Båtfart. Og hva står det her? Her står det også 8. Så det vil si da, egentlig, at skiltene på landet er feil. Det som er viktigere når man kjører ut fra Halden, eller inn, det er å være klar over strømmene som er på de aller smaleste områdene her. Det er ganske mye bevegelse i vannet, veien ligger ikke stille, så plutselig stikker nesa noen grader av kurs. Så det kan være greit å være klar over. Da jeg var liten, så kjørte jeg veldig mye her i tresnekke. Og jeg husker de lateralmerkene, de røde og grønne, som lå nærmest i vannet fordi strømmene var så sterk. Så 35 sekunder igjen, 160 meter.
Så har vi satt inn på 5 sekunder varsling. Så når den går til 5, så får vi beskjed og kan avbryte manøver hvis det trengs. 3 grader, og der skjer det. Nå er jeg spent på om tåka har flyttet seg ut til Koster, eller om den er mellom oss og Koster bare. Nå er vi på vei inn i tåka, og da tenkte jeg skulle prøve å skru på radaren. Og første gangs skru på radaren alene-operasjon er spennende. Tenk deg, Hans Christian. Du har jo lært dette. Sånn. Det er lenge siden vi var i så tett taket, Lili. Ja. Jeg bare fikk litt... Oi, der er land. Ja, jeg valgte en rute tett ved land. Vi har nettopp sett en nise, en slags delfin. Den var veldig fin, men vi rakk ikke å filme den. Det er jo ikke så vanlige her at vi kan gjøre som de i Karibia og ha sånne delfiner som danser i baugen. Veldig glad for radar nå altså, og AIS i kombinasjon, som gir en viss oversikt, selv om det ute mildt sagt er bare grøt. Til og med måkene gir opp nå og legger seg på sjøen i stedet. Det vil ikke gi seg, tokka, så nå er det konsentrasjon på et høyt nivå her. Den forteller fremdeles om den seilbåten der, og zonen vi nærmer oss. Den går i 6,8 knop. Ella Louise. Trygg ferd til dere. Sola klarer ikke å brenne av denne tåka. Nå har det gått 20 minutter til, og det er like tjukt. Jeg vet ikke hva vi har av sikt nå, men det er ikke mange meterne, altså. Radaren kommer veldig godt med nå. Vi ser vi har en som kommer der, og det er ikke så rart, for dette er jo et typisk strekk for de som kommer ut Herfølrenna og skal til Strømstad for eksempel, eller Koster. Så nå har vi 2 båter foran her, og så kommer det en ut der. Men utkikk er superviktig allikevel. Selv om både radar og AIS er veldig flotte hjelpemidler. Vi har et eller annet bitte lite som kommer og går der. Nå ble det større. Så den går jo rett inn på kursen vår. Der kom den til syne, rett foran oss. Og vi hadde jo ikke visst om den hvis ikke det var for radaren. Fin båt. Sakte og rolig i tett tåke. Her er det fremdeles litt tåke igjen mot Hvaler. Inn der er Herfølrenna. Der borte er Koster. Og der ser det ut for meg som om tåka rett og slett ikke eksisterer. Og om 50 sekunder skal vi styre mot Øyparadiset. Solen skinner på Koster. Det er blå himmel. Vi er straks på rett kurs. Det sørger Raymarine for. Her er det et nytt punkt om 20 sekunder. Vi skal, 4 sekunder. Og bestemt seg litt 6 grader opp. Det skjer av seg selv nå. Da er vi fremme. Ja, det er en ferge vi hører. Det er Kosterfergen. Vi ligger som 3. båt på brygga her på Ekenes, og det betyr at vi ligger egentlig i veien foran der, men sånn er reglene her. Det skal gå greit, men en 4. båt, det går ikke. Men de er helt rå, de folka som kjører for Vesttrafikk på de Kosterbåtene.
Kan jeg komme inn i ut? Hva sier du? Kan jeg komme inn i ut? Kom inn i ut. Jeg prøver å få det litt penere rundt den døra her. Fordi at nå har vi sett på dette her i et år. Ja. Pinlig at det skal ta så lang tid. Men fordi det er blitt så fint malt og sånn rundt omkring, så må vi shine opp litt rundt her også. Jeg vet at det er mitt ansvar. Hva da? 2026-klistremerkene må på. Ja, helt sant. Så nå har jeg tatt av 2025. Ja, men det er strålende. Inspirert av begrepet hvordan spiser man en elefant? Det er bit for bit. Ja. En bit av gangen. Og det er det jeg skal begynne med nå på alt som er blankt på båten. Det skal jeg sette i gang med nå. Det er en fin dag for å gjøre ting fint. Da begynner vi her, tenker jeg. Rødt og sol. Magisk svamp. Og svart t-skjorte som ikke skal brukes til noe annet. Da tar vi et før og et etterbilde. Det er gøy. Når det syns det gjør, så kan man jo alltid gå og pirke, og så skal man sikkert ikke gjøre det i helt direkte solskinn, men da syns det så godt. Se hvordan det kommer til å bli. Hvor skal vi ha de? Så nå skal jeg se om jeg klarer å få klistret på de her nå. Ja. Nå har jeg prøvd litt forskjellig. Det blir foran altså. Sånn. Jeg tror det blir fint. Nå må vi sjekke ut hva Lille driver med. Nå har det vært stille fra henne lenge. Nei, jeg holder på med disse klistremerkene. Ja. Og prøvde meg frem. Ja, men det er jo fint. Jeg vet ikke, da er det i hvert fall litt på begge sider. Ja. Nå har jeg spist dagens bit av elefanten. Ferdig med den døra der, den døra der, og alt som er bakover, og de to på siden. Ok, plutselig spiller vi boll. Hvem var nærmest? Det var du. Bare kort innom for å vise Lillys overlegenhet i boll. Fantastisk. Ja, nå er det altså like før hun begynner å snakke fransk her. Jeg ser jo at du er nærmest. Ja, at du bare måler. Ja, for at det skulle bli riktig. Ja, du er rettskaffen. Det er veldig bra. Gratulerer med gjentagende seire. Det kan fort gå fra blå himmel og strålende solskinn og 22 varmegrader til 9 grader tåke og skyer. Og i natt har det regnet. Eller hva sier du? Ja, det har regnet på til og med på meg nå. Så det betyr at det kommer inn vann. Det er jo tydelig at det har vært fuktighet her, men jeg trodde at det var stoppet. Midlertidig reparasjon. Moonlight takluke. Laget i Danmark. Da må vi sjekke om det finnes pakning til den. Eller kanskje hele må byttes. Det er så rart at ikke det er noe vann her oppe nå. Da må jeg gå opp og se om det er noen sprekker i selve båten. Ja. Ja. Men ikke nå, for nå var det kaldt og vått. Nå må det bli kaffe. Egentlig har vi 2 taklukeutfordringer. Det er den som drypper i hodet på Lilly, og så er det den der. Jeg skal ikke kjøre den nå, for da blir det vann her inne, da drypper det inn. Men den har blitt så treg, så jeg tror den må smøres på et eller annet vis. Og jeg mistenker at motoren sitter inni der. Men om det er den, eller om det er sporet som den går i. Jeg har ikke vært oppi der og sett om den går på et sånt kjede, eller om den går på veier, eller
Det må jeg finne ut av. Den heter Airtech. Klokka er 08:19. Vi ble advart da vi ankom om at de på innsiden skulle gå veldig tidlig søndag, så da tenkte vi da, legger vi opp til tidlig avreise. Og på Koster er de veldig strenge på avreise klokka 11 senest. Men da rapporterer vi underveis. Dette blir en svært lite dramatisk overfart. Nå nærmer det seg veldig. Vi er i ferd med å runde rundt Kjøkøy og inn i Kjøkøysundet. Lilly er på dekk allerede og passer på at fenderne blir lagt ut. Så takk for turen. Vi legger til, og så finner vi på noen nye spill veldig snart. Takk for at du ser på Tilsjøs. Setter vi pris på. Bruk kommentarfeltet.